En kjapp sprut. Nei, du kommer til å få på genser. Okay, vi har fått tak i tåregass. Pepperspray. Hva skal skje, Ruben? Jeg litt usikker. Jeg, har sagt, jeg tror ikke jeg har sagt ja en gang til å bli med på det her. Vi testet på hånda, og fargegass skal kjøpe på hånda. Jeg synes du sa ja. Jeg tror det. Ok, er du sikker på vindretning? Ja. Vent da, jeg må få tid til å lukke øynene. Jeg tør ikke å ta de. Si fra. Ok, ja. En, to. Oi! Ha! Oi, det var veldig rett. Du er veldig vondt. Oi! Nei! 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 Åh! Åh, nei, nei, nei. Gjør du? Jeg driter på! Nei, jeg heter det. Nei, jeg driter på! Du står og ler! Nei, jeg driter på! Har du alt mot i øynene? Er det veldig rødt? Nei, jeg må se på deg. Kom igjen. Det er ikke sånn. Gjør sånn, jeg står på. Seriøst? Hvordan føles det? Veldig vondt! Det er helt ekstremt! Stian, du må kjøre på å skru og filme. Går det bra, eller? Ja, det går bra, men det er veldig vondt. Jeg gjør det. Jeg er veldig rød. Jeg må ta bilde. Farge kokka! Jeg skal ta bilde av skoene på deg. Jeg klarer ikke å holde meg, NEI! Når det er farge på identifisering, selvfølgelig går det ikke av! Oi! Er det noe? Nei, jeg må bare... Filmer du fortsatt, jo? Ja. Men vet du hva?